Hei og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. Anders Solum heter jeg, og kanalen handler om fotballskills. Så hvis du interessert I fotballskills, så må du gå inn og abonnere på den kanalen du ser på nå. Har du abonnert? Bra! I dag hadde jeg planen klar for hva jeg skulle gjøre og hva jeg skulle filme til kanalen. Men det dukte opp noen ting som jeg måtte prioritere, og da ble det ikke sånn. Sånn det noen dager, så... Nå klokka halv fire allerede, og det begynner å bli mørkt, så jeg vet ikke helt hva jeg rekker å få til I dag, men jeg har jo noen indørshaller, og en ting til. Den ene laderen har jeg klart å glemme I hallen I Follo, så jeg må rett og slett kjøre til Follo nå, altså til Ski for å hente den laderen, for den laderen ganske dyr, så jeg håper ikke at noen har tatt den. Det sånn multilader til kameraer og så videre, så den koster en del kroner faktisk. Så jeg håper virkelig at den fortsatt der, at ikke noen har tatt den eller at jeg har rotet den bort. Jeg klarte å rote bort et batteri I dag, så det var jo smart. Kanskje jeg finner en senere, men sånt kamerahuser koster ganske mye, så det litt kjedelig å miste det. Jeg fant heldigvis den laderen min, så det var veldig bra. Jeg har klønet det til. I dag går liksom alt gærent. Jeg har glemt å ta på meg treningstøy, og glemt å ta det med I baggen, rett og slett. Så jeg har bare en treningsbukse på meg. Ja, siden jeg først her, så kan jeg jo filme litt. Der står det faktisk tre mål. Altså, de har satt opp et håndballmål, og så står det et sjurmål og et elvermål. Så kanskje jeg skal prøve å treffe alle kryssa. Det seks kryss. Så skal jeg se hvor lang tid det tar. Det kan være en morsom idé. Så jeg henter ballene I bilen, og så prøver jeg å treffe alle kryssa. Det tror jeg kan bli morsomt. Jeg kjører på med fire fotballer. Jeg har I hvert fall husket fotballene. Jeg har husket fotballskoa. Så nå det egentlig bare klar for å skyte krysset. Ja, før jeg setter de plasseringene, så dribler jeg litt og skyter litt på mål, bare sånne enkle skudd, for å prøve å bli litt varm. Det får være grei oppvarming det der. Nå tenker jeg at jeg kjører fire fotballer, og så skal jeg plassere I de ulike kryssa. Jeg skal prøve, altså jeg har fire forsøk på hvert kryss. Hvis jeg ikke treffer på fire forsøk, da det ikke godkjent. Ja, da starter jeg med høyre kryss. Det det minste målet. Ikke det, men det der. Fire forsøk på å treffe krysset. Jeg vil si at den sånn halvveis godkjent, altså. Jeg skal prøve de to siste.
Så ser vi om jeg får til en bedre en. Ja, fryktelig dårlig den der, så nå har jeg ett forsøk igjen på å få til en som ser litt bedre ut. Neida, men en sånn halvveis godkjent. Jeg går videre på neste kryss. Da tar jeg det neste målet. For å få litt variasjon, så tar jeg 8 til venstre. Helt der oppe. Opp til venstre på neste. Den var for så vidt grei den der, men jeg må ha en som litt høyere krysset, litt lengre opp. En fin til, men nå var den litt for mye midt i mål igjen. Jeg må ha den ut til siden, så ball nummer 3 kommer nå. Der satt den, er for godkjent. Nå kom ballen tilbake da, så det betyr at jeg får et forsøk til. Jeg vil si jeg klarte det, selvfølgelig. Den siste var jo, eller den tredje siste, eller hva det blir, den var godkjent. Høyre på det i midten da, skal vi ta den nå, yes. Ja, kamera skrudde seg av, så jeg litt sånn usikker på hvor langt jeg har kommet, men det som jeg skulle i hvert fall prøve på nå, det var det mellomste målet oppe til, nei, det minste målet oppe til høyre. Nå bare surrer jeg. Det minste målet oppe til venstre, det er det jeg skal skyte på nå. Og så har jeg selvfølgelig 4 forsøk, og så får vi se om det går. Den var godkjent. Så det var jo bra, klarer du på første. Skal jeg ta de 3 neste da, for å se om jeg får til en til. Hadde retninga, men ikke bra nok. Men den første, den var jo helt i krysset, så det er jo bra. Da er det neste plassering. Hvem er det jeg har igjen nå da? Jo, oppe i det store målet til høyre. Det er mitt favorittkryss. Vi får se om jeg gjør det bra på den. Der var det 4. Den siste, jeg synes den var godkjent. Hva mener du? Den siste faktisk, det den siste nå, ja. Jeg tror det. Det det mellomste målet i venstre kryss. Ja, den var vel godkjent. Så, det var 6 forskjellige kryss. Vi kan ta oss og se de i reprise. Den ene mener jeg ikke er godkjent. Jeg føler at de fem andre er godkjent. Hva mener du? Skriv i kommentarfeltet hvem som ikke er godkjent. Bra. Her kommer de 5. Det er jo dagen hvor alt går galt. Nå er det noe klønete surr med mikrofonen. Det er et sånt feste som sitter fast. Så i dag, alt går bare dritt. Yes, det ble jo en helt grei økte der. Jeg gjorde jo det beste ut av det. Fikk hentet laderen, det var det viktigste. Da får jeg lade batteriene sånn at jeg er klar til i morgen å spille inn nye videoer til YouTube-kanalen. Hvis du likte videoen, så trykker du tommel opp. Legg igjen en kommentar. Husk å kommentere på de forskjellige selvfølgelig, om du synes det var godkjent eller ikke. Hvem var det, hvem var bra, hvem var dårlig og så videre.
Takk for at du så på, og så må du huske å abonnere på kanalen. Det er viktig nå, vet du. Ha det bra!